ja, de angriper i hvert fall ikke hverandre enda. Vi jo på nippet til at man faktisk gjør noe. Jeg har en slår. Det blir det spennende. Men jeg tror jeg ikke sier at han kommer riktig. Du? Mans? Hva gjør du? Jeg har sett deg det. Ja, så kommer jeg sitt neste. Ja, kom da, Isi. Isi, kom. Ja, kom. Ikke vær dum nå, da. Skal vi se fra